hva gjør du? Prøv å våkne. Du sover i bilen. Det funket egentlig veldig greit da. Men hvis dere ser mitt rærne kom, så ristet jeg hele bilen. Så planen var å sove til seks, og nå klokka 5 på 6. Det synes vi... Jeg tror det var veldig smart at vi la oss ned når vi gjorde det, for nå er det sølv, nå kommer sola straks opp. Det er bra, nå ser vi sikkert hvis dere har harpussene litt bære også. Fy, dugger mange av dem. Det er overalt. Det er ikke noe å merke fra når vi kjørte over, men... Nei. Det smalt ikke sånn. Kan du noe da? Ja. Trøtt gammel gubbe. Nå føler du deg som du snart er 40. Nå føler jeg meg som 60. Dårlig rygg, da. Faen meg. Hope to be the one to
Bridgeport. Her de også sykkelfelt. Ja. Det ingen som bruker det. Bridgeport Fire. Og her Sports Bar & Grill, ja. Her det, ja. Stik. Ja, det hørte flott ut. Burger, burrito, ice cream. Queen. Da har vi kjørt gjennom Bridgeport. Bare til å kjøre inn her, altså kikke inn liksom. Ja. Det lov, eller? Ja, så. High Patrol rett på for. Du har det? Ja. Her skulle jeg prøvd å komme oss gjennom. Det var tett. Det var litt vanskelig. Det var litt stakk litt inn i der. Det var en tornebusker, vet du. Så vi må bare prøve å gå litt videre her. Vi får se her da. Litt så spesiell natur da. Det er sånn, naturen fin. Men kanskje fordi den litt, ikke vi vant, men kanskje. Ja, en rare tyd. Ja. Her det. Har ikke sett noen slange nå. Og ikke den mountain lion eller bjørn, heldigvis. Litt skuffa. Skuffa, ja. Nei, altså, hvis du ser den, så det kanskje for sent. Da det litt for sent. Det ganske tett. Vi tok ikke sjanse på å kjøre inn her, da. Nei. Det var... Det på grensa til dårlig vei. Her trodde jeg det var en åpning, da, gjennom skogen. Her prøvde André å komme seg gjennom, da. Jeg tenkte, trodde kanskje at det plass i mye høl i der. Ja. Men... Det ikke det. Prøvde meg først, og hvis jeg kommer igjen, så kommer han igjennom, enten. Da har du brøt av meg, for da blir jeg større mye. Da er vi snart klare. East Walker River. Her skal det være karpe også da. Så det kan bli spennende. Stor karpe. Den tar vi. Vi må liksom prøve å... Når vi først her, så kan vi fiske der. Og er det stor, så da kan det bli morsomt det. Ligger stengen klare. Ikke skoene våre. André har fått innvie nyvesten sin. Halstappa, altså det viktigste av alt. Her ligger det 5 liter med vann bak i vesten. Helt konge. Så har vi esburger på lomma. Burger på lomma er viktig å ha. Glimrende, litt mat man har. Vi legger den direkte på en stein i sola, så ja. Blir det bra, vet du. Glimrende, da den varm og god. Oi, oi, oi. Da er vi fremme i elva. Ser det i hvert fall veldig bra ut. Jeg har akkurat kommet frem. 3 timers gåing, ja. Det ser veldig bra ut. Veldig fin her. Mye vegetasjon, sånn innåt land her, sånn. Nå håper vi bare på at du kommer til å se noen klekkinger av noen slag. Det veldig mye blå libeller her.
veldig fint drag på vannet oppå der. Ja, på siden der skulle jeg nok ha dratt den innpå over. Ja. Du ser hvor skum er, det er helt på andre siden nå. Vi kan gå opp dit og så kikke litt. Stå der du står. Ja. Den 2 kilo. Min? Å, herre. Dette er ørret. Må være. Å, fy faen, han bare kan. Han gjør akkurat den min. Å, oh, det er kjempeørret! Ja. Det er brunørret, Evin. Ja. Det er 2 kilos brunørret. Å, fy faen. Han gjør akkurat den min. Nei, men ikke press, du kan. Bare la den gå, Evin. Du kan heller gå langs land nedover. Ja, men han går ikke på riktig sti, gjør det ikke det? Ja, ja, men bare gå etter den. Perfekt, nå går den opp igjen. Bare tynn rolig bort. Fortom her og her. Ja, det er bra du ikke har 0,14, da. Ja. Å, fy faen. Gratulerer, Evin. Det er kult bare, selv om du ikke får den opp, så er det jo kult. Nei, jeg kjemper det du har sett på. Den første fisken her, er jelva her. Ja. Få stanga. Han tok ned til blod. Å, dette er 3 kilos, dette, Evin. Ja. Det er ny pers i hvert fall. Så skal jeg ta hoven, samtidig. Ok. Han kommer til å ha noe utras, og... Det er ikke noe ordet, det er ikke noe meg, ja. Ja. Det er kjempefisker min. Jeg har ikke hoven, da. Nei, jeg har ikke vekta. Å, herregud. Da setter du standarden, i hvert fall. Ja, da, pass på stangen, Evin. Husk på da 4-stang. Ja, det er det. Vi skal kjøre litt mot hamnet i hjelma. Nei, han kommer til å gå. Han kommer til å gå bare. Ikke hold i snøret. Han har flere utrass denne, altså. Faen. Får du til? Ja, da, jeg får med stangen av den. Vi overriver jeg, vet du. Ja, 2 kilo, altså. Ja, er det regnbue, eller? Får ikke håpe det. Nei, det er brunere dette, da. Pass på stangen, Evin. Jeg kjører bort her, da. Hva er skjelvet? Jeg ser det på stangen. Han står og... Henter kreftet, drar han inn mot land. Bak deg. Hallo, nå er det like før stangen det går, ass. Bra, perfekt. Bare la den. Nå prøver den noe siste. Perfekt. Ja, den er ikke så veldig lang, men den er tjukk. Jævla stor tur på den. Slangen ditt å gå for den. Ja! Åh, oh, fy faen! Det den brunner ut, jo! Åh, oh, fy faen! Gratulerer! Åh, oh, fy faen!
Gubbi! Har du sett det? Det tre, over 3 kilo? Ja, ja det det. Å, herregud! Å, herregud! Å, herregud! André! Ja? Å. Åh, oh, sjekk i sniffet! Herregud, det ligger der! Oi, oi, oi! Det akkurat den sorten du vil ha. Ja, det er rett. Soleklar, Per Sjevin. Ja, det soleklar, Per. Stoppet da! Ja. Oh, der, tøft å bli der. Åh, oh, fy faen, altså! For en... Det var bare... Bra snittvekter på elva her, altså. Jeg skjelver. Å, herregud, jeg skjelver. Ja. Kom nærmere land her, da. Ja. Å, herregud, du må hente vekta, kan dere, før jeg treffer ut dette her. Ja. Få! Vildør, da. Se på! Skal jeg ta opp? Andre! Ja, ja. Se på hendene mine! Han så diger! Du gjorde alt riktig, da. Men det var like første gangen det gikk, altså. Jeg så det, jeg bare tenkte, ryker da dritt deg. Nei, men da hadde du ryket fisken, vet du. Ja, det det. Skal jeg prøve å holde den opp der? Ja. Kan jeg gjøre den opp der, eller? Det sånn, her lite vann. Oven er akkurat for... Da er jeg må... Stopp ut seg, for da får vi sola på den. Ok. Grei denne, Emil. Ja, grei denne. Slepp den ut i hatt, ja. Nydelig, André! Oh. Det flere her, da. Ja, vi får mye mer. Jeg må ut på steinen der. Oi, det ja, fin enda. Hæ? Fin enda, André. Ja. Nydelig ørret. Ja, nydelig ørret. Å, få den opp. Der stikker den. Å, oh, nei, nei, nei.
Oi, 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 oi. Det en fin brunerøtt. Han går opp alt, garantert. Du må stå, kommer du ned her for holden din. Ja. Her, ja. Jeg tok rett ur det her. Ok, kult. Herlig. Det samme står rett til her, eller? Gjør du det? Ja, vi må bare sikre den her. Gå på nesa, du. Ja, jeg gjør det. Det sa jeg alltid før jeg fikk det. Ja. Jeg så den, da. Å, nydelig brunnerått. Nydelig brunnerått. Juhu! Nydelig, André! Herlig fisk! It's your lucky day! Bra dag i dag! Ja, fy fader! Hvor faen er det? Det er kilos dette, over kilo. Ja, ja. Fy faen, så deilig! Oi, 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 oi! Bare kastet stangen min opp i tre. Ja. Der lapper jeg. Ja. Ikke mottaket, vet du. Sånn. Ok. Oi. Ja. Jeg jager det, da. Det er ganske tynn. Vi skal holde den som... Det er fortsatt sprek, ass. Ja, nei. Vi tok den veldig fort. Ja, det er bra, det. Tar du hoven selv, eller? Ja, hvis du får slett i det, eller? Vent da. Sånn. Jeg vil litt lenger unna. Ta skygget av meg her. Der er noe av det. Helt fantastisk ørret. Øyvind, en til. Faen, han ligger nå. Vi kan prøve på en rute til der. Ja. Og så tar jeg hengt opp stengen min. Åh, this is a big one. Med den du hadde sist, nesten. I helvete. Så over den selv. Nå. Ja, det var veldig veldig. Du burde gå litt lenger ut, tror jeg. Fordi at du har flue, en flue til som har sett seg fast. Ikke veldig langt ut nå, da. Faen, for en elv. Hvor tok du den bak vekket der? Det bruker jeg. Det er ikke som alle fiskene som er her biter nå. Det er ikke mange. Vi plukker i høla som er her. Det var nok ikke en tilfeldighet at vi fikk sist. Ja, det regner meg. Kødder du? Oi, oi, oi! Blir han ville?
kan fint gå oppover der den går nå. Sånn, nå kan du ha den, Skal jeg ha den? Da starter ikke jeg med strøm på batteri. Det på kamera. Oi, oi, oi. Jeg kan gå til oven for deg, altså. Kope til filmen. Jeg vet det. Jeg merket det bare på den kilosen min. Den her 2,2, tenker jeg. 2,3, kanskje. Jeg står og pumper seg selv ennå. Oi! Oi, oi, fy faen for en fisk! Herregud! Det er faen meg like stort som forrige! Ja! Å, sitte rakker dere! For et beist! Hæ? Se på den da! Skikkelig håndfisk! Oi, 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 oi! Er det mulig da? Hæ? Å, herregud! Han tok opp hengeren da. Det er bare sprøkelse min ut. Da kutter vi litt, og så filmer vi litt mer etterpå. Gjøtt det, Søren. Bye bye. En karpe. Ja da. Hold opp den da. Den var stygg. Ja, hva var det? Se på halen på den. Oi. Den har blitt plukket på her. Skal du ha billig tann, eller? Hva er det som du gjør det?
Hæ? Det er nesten en ny art dette for meg. Det er en ny art, en ny fisketyp. Mm. Jævlig bra jobb, André! Ja, for faen, kjempevis. Konge! Ta lempen opp, da. Ja, man vil ha dette da. Ja, men du, vi registrerer den som catch. Ok, greit, ja, ja. Ja da! Kjempe! Stor fisk. Få se på den da. Få se, jeg må få zoome den litt. Nice! Gå til bildet. Fisk. Liten den. Ikke akkurat. Her er den. Her er det. Watch the hook. Yeah! Hey! See how wide. Han var stor, altså. Herlig! Herlig! Åh, dæven, det vil han gå nå. Nå går han. Hvordan er det snellere, ja? Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi.